açıklamadı. Uykuna kullandı ya bu da. Kendisi şey. Ja, man kann man sich daher sogar filmen, aber die andere ist super. Sehr Lucy. Sehr her, finde ich, wenn. Aber verboten.
Süß, wie ist das jetzt das, Muriel, oder? Gottes, komm her. Oh, denne her lukter her. Vil jeg våge påstå bare jeg er på Haugaland her. Thank you.
litt lyd og litt stemme og litt personlighet og litt sånn forskjellig. Ja, men det er det 14 år, og det valgte Trine. Hun synes at oldermoren min hadde et kjempefint navn. Ja, jeg fortalte, jeg ringte søsteren min og fortalte, og hun ble jo så rød på hjertet. Ja, hun hadde... fantastisk. Ja, ja, ja. Hun gjør det. Hun gjør det. Første gangen hun var på rådplass, hun sa, ja. Er det Jorina? Eller? Rina. E? Ja, har hun. Ja. Har hun andre mor? Jeg husker det ikke. Nei, du står med E, gjør ikke? På grann plass. Ja, ja, det er Jorina. Så det er lite Jorina. Så hun vil ikke ha dokkehuset til jeg sa nettopp til henne. Men det er kjekt at du blir i familien da. Ja, men det løgnet jeg sa til henne, jeg hadde ikke kvittet meg med det når jeg var 9 år. Jeg lekte med dere til jeg var 12 år. Ja, hun leker hun, men det er barbehus, og det er, ja, alle slags. Skal vi gå og se? Skal vi gå og se? Jeg synes det var så spennende. Får du det inn? Du må ta ifra hverandre. Nei, det går i bil. Det er bare tingene som... Tingene må ta ut. Ja. Ja, jeg så det. Det var veldig... fantastisk. Du passer på tingene dine, men mamma har jo masse ting på hva de vil med. Dette her skal stå rett forbi rommet til Ariel, pleier å leve i den sove. Men hun kommer neste gang. Hun blir 4, eller? Hun er så himla voksen. Jeg glemmer at hun... vi er 4. Jeg har følt at hun har vært 4 hele veien. Man kan ikke bli kjent med hele tiden. Hvilken tid fikk du det, Lina? Skal du det? Ja, det er jentetryne. Jeg vet ikke om det var helt at Trine sitter fra Kristine første år var etter for å se. De fikk jo i salen, husker jeg. Ja. Men Trine tror de kanskje var sikker. Det var i hvert fall veldig fantastisk. Vil du ha hjelp, Lars? Jeg holder hunden her, så er det også. Ja, nei, det var så nydelig. Jeg var så glad når hun sa at jeg kunne få kjøpe den likevel. Denne hagen, altså. Se på dette. Jeg skulle hilse fra Karianne, Harry. Se denne fine hagen. Åh, det var så masse detaljer her. Åh, har du sett. Så nydelig her. Skal vi gå ned her og se. Her, Karian. Her skulle det vært. Hvordan ikke folk klarer å holde en sånn hage i orden, jeg? Det gjør jeg ikke. Oi. Midt i byen, faktisk. Og her står bilen, gjemt inn i. Jeg måtte bare filme litt, jeg, Kari. Jeg måtte filme litt grann hagegreier her, for det var så flott. Du måtte ta frem. Åja, men kjære folk, vi må ikke bry seg om meg, ikke? Hun blir så nøye på det, hun kommer til å dyste. Ja. Nei, jeg er ikke det. Ja, men han... Nei, men han klipper jo plenen zigzag, han. Jeg vil han skal klippe i beinestriper. Her var det også
fine hagedel. Alt dere har fått ut av denne hagen, Harry. Dere har fått så mye ut av hagen. Altså, utnytt den så godt. Se. Her er jo noe. Det er jo noe alle veier. Her, vet du. Jeg blir Haugesund, så nå må vi snakke haugesundsk her. Hvis vi klarer å huske. Jeg har ikke så gode gener for det. Huskinger. Jeg sliter med det. Neida, det gjelder bare navn. Ja, det var han det ikke fant ut. At det var slik det jo. Vi kom fri. Marine Avalanche i 24 år. Ja. Bryggen, sa du? Vin, bra. Vinen? Vin, vinen. Jeg bare hoppet han, jeg bare. Når han skal si vinen, så sier han alltid vin. En time for tida, vi er knallt. En time for tida kom vi. Spart nok ekstra drivstoff. Ja. Da gikk det. Så kom vi igjen.